Vi vil her vise hvordan man gjennomfører spillemidler til utstyr. Logg inn i sportshallen min med din bruker fra min idrett. Viktig at den som gjennomfører søknaden er registrert som leder eller organsvarlig på særgruppa som skal søke. Hvis du ikke får opp valget for utstyrsmidler, pass på at du er logget inn som særgruppe og ikke klubb. Det som må registreres på søknaden er total innkjøpspris, begrunnelse på hver kategori, samt kvitteringer skal lastes opp. Send inn søknad når alle kategorier med totalt innkjøpspris og begrunnelse samt kvitteringer er lastet opp. Søknaden er sendt inn, og du er ferdig med utstyrsmidler.